kjempestore rørene under broa og forsyner fengselets sikkerhetssystem med strøm. Jeg må kappe forbindelsen for å befri Murray. Det høres ut som en plan. Hva trenger du meg til? Som du vet, er broa strengt bevoktet. Jeg skjønner. Du vil ha litt beskyttelse mens du plasserer bombene. Det er korrekt. Skulle gjerne ha hjulpet, men vi er veldig utsatt på den broa. Vi har ingen steder å gjemme oss. Det stemmer. For å narre vaktene må du ødelegge de statuene og bytte plass med dem. Jeg lurte på hvorfor jeg skulle male meg grå. Jeg poserer som statue, vaktene går forbi, og bang! Så slår jeg dem bakfra. Du er et geni. Det er også korrekt. Jeg er ferdig her. Følg etter meg til toppen av brua. Bomben er klar. Jeg går videre til neste tyngdepunkt. Denne bomben er klar. Dekk meg, jeg er i fart av. Den siste sprengladningen er satt. La oss komme oss vekk. Da er strømmen til sikkerhetssystemet satt ut av spill.